Ja. Du kan spørre han hvordan det er, om han vet noe om Porsangerboet. Er det noen restriksjoner på Porsangerboet? Nei. Jeg kanskje bare unngår selve militæren. Nå er det tilfellet. Det er restriksjoner, om jeg ikke har den ruta egentlig. Det er tårnet jeg vet, kanskje. Det er jo her. Det kommer jo her nå. Vi er jo her. Men det kan jo være ting vi ikke skal vise fra lufta der likevel. Men det er ingen på jobb som kan... Jeg har sjekket med Leif, men han har ikke... Det er søndag i det hemmelige Norge. Det er fint å få han... 330-kompisen vår med litt underårsorg til 360, men vi må også finne ut hva det heter de som er bord. Det er Nils Arne Ro som er kapten, men vi kan godt følge veien, men vi flyr jo egentlig utenom den planlagte ruta på grunn av vær. Men finne ut hvem som er ombord. Jeg tror det er Nils Arne Ro som er og hvem andre har de med. Må etternavn en gang til.
Da har vi fått alle data på crewet på Sea Kingen som eskorterer oss mot Banak. Det Nils Arne Ro som kaptein. De seks mann ombord på dette helikopteret som I beredskap hvis ting skal skje her oppe. I dag det jo fint vær, men de klare. Og andre flygeren Sondre Kosta fra Kongsberg. Så har vi Terje Mjøen fra Alta. Han maskinist. En navigatør Magne Amundsen fra Alta. Og så har vi redningsmann Alexander Julum fra Kirkenes. Og lege Kim Mikkelsen fra Hammerfest. Og vi altså på vei ifra Karasjok nedover mot, eller oppover blir det egentlig da, oppover mot Banak. En liten ekstra tur fordi at de store fjellene som ligger øst for Banak, der ligger skydekket så lågt, selv om det fint vær, at vi måtte gå rundt. Men da fikk vi oppleve både Sametinget og 330-skvadronen. Så jeg vil jo si det var en bonus det også. Kan jeg fortelle litt om 330-skvadronen, som en del av luftforsvaret. Den var opprettet under 2. verdenskrig på Island I 1941, og Norges eldste operative flyskvadron. Og de opererer da statens redningshelikopter, har som oppgave å gjennomføre søk og redning, ambulanseflygning, katastrofehjelp og spesialoperasjoner. De har fem avdelinger. Det Banak, Bodø, Ørland, Sola og Rygge. Og helikopteret de flyr en Sea King, en Westland Sea King. Som egentlig bygd for ubåtkrigføring. Men de får egne seg også til redningsoperasjoner og det som det oppdagene de oftest gjør, som det et robust helikopter som tåler tøffe værforhold. Og passer godt å fly over hav, og det det mye av I Norge. Crewet som sagt seks mann når de ute på jobb, sånn som nå. Vi ser det grått I fjellet øst for Banak, altså. Det var lurt å ta en tur innom vakre Karasjok. Det ble altså opprettet under 2. verdenskrig, og det var jo fordi at de skulle eskortere konvoier og patrullere etter ubåter og fiendtlige fly.
er gråere I barnehagetrakten enn det her. Jeg tipper meg også fortsatt I Karasjok kommune, for den nesten 5500 kvadratkilometer. Vi altså på vei fra Karasjok mot Banak og blir eskortert av Luftforsvarets redningstjeneste 330-skvadronen som held hus på Banak. Her, hva det heter her? Skoganvare, der jeg var på ferie en gang på campingen der når jeg var liten. Her bor det reindriftsfamilier fast som har sin flokk her hele tiden. Litt mer gufsatte ned I mot Banak. Nei, det mikrofly og mikrohelikopter som på vei for å møte oss. Sammen med, det blir mye flyaktivitet her rundt Banak, men det ikke så rart, det en aktiv flyplass, og nå har vi jo sikringen som viser oss vegen, og så skal det komme noen fra den lokale flyklubben. Det blir airshow på vei til Banak. Vi går mot Skoganvare camping, og når jeg var en liten gutt, så var jeg på ferie her med familien på Skoganvare, og det også en av postene på Finnmarksløpet. Han ligger ganske lågt ned her og går inn mot vattnet her ved Skoganvare.
Og campingen den som ligger på andre siden av vattnet rett frem. Så ligger campingplassen I skogen vår. En trivelig plass for folk som farter rundt I Finnmark. Det jo lange avstander, så nå og da må en jo stoppe. Og en sånn plass jo skogen vår camping. Ja, det var utvidet litt her på skogen vår camping, men fint det da. Nei, det får bare ligge bak... Jeg føler meg trygg så lenge vi ligger bak 330-skvadronen. Han har kontrollen. For å ligge litt større bilder, så ser vi litt av... Kanskje litt av de som skal møte oss også. Men vi altså da på vei nedover mot Lakselv og Banak flyplass. Og her jo da elva, Lakselva.